men eisne djeve. Og jeg tar motor og djeve fra meg. Jeg ver tantor og tjene eisne. Takkar Jesus for det. Framgjøratten at komme sammen som tutt folk. Og jeg ber her om at du vil hjelpe oss at minnes til at alt som vi har, alt som vi er, hver hjerteslotter, hver andre drotter, en gave fra ter. Og det er takk deg for i morgen. Takk deg for livet, takk deg for hvordan vi kunne vakne opp i morgen. Og jeg vet det, som vi sier her i morgen, så er vi utrolig imisk, og omstående av tjåken er utrolig imiske. Men likevel så møtes vi her av samme sted. Og til det at du møter oss her, akkurat her som vi er. Og du kjenner individuelle tørvene i tjåken øtlen. Og du tjener oss personlig i morgen. Og jeg testet for hvordan du langt har gjort det av fyrre møtene, og vi gjør noen sannsyn, og vi gjør noen alt det som vi gjør det her, og nå og hesten møtene, at kunne komme sammen om 2 år, og synge sammen. Testet for at du skal tjene oss, så som vi har bruk for å være tant i morgen et her. Og måtte det ikke oss er ferdig ut hese vikene, ut samkomvekkene her, tant her på akkurat egna måte. Måte som tog skru oss sammen. Ønskene er oss lykke, og tog skal ønskene er oss tjene til lykke. Takk det for imesleikene mitt nokkere. Takk det for hvordan imesk vi der, og hvordan ørvis vi der fra kornøren. Og takk det for det rom som vi lever kornøren. At romast inn i kjølt om vi der så olykke. Takk det for. Hjelp kan være en samkomma som stevner blir lykka som to, og ikke kan vi nøye hva annan blir lykka som noen annar. Be herre for at du vil hjelpe meg i det at enda disse røyene i Galatiabrævið. Takk for disse feriene som vi da vil gjøre i år, i Jógvan etter brev. Og jeg be herre om at du vil gjøre det så at det som er kommet fram, må ha vært til sikning, til avbjøving, til etjan. Og at jeg skal ha åpne øyne inn i frelseslandet, som engar, som gode engene av frelse, jeg vil sette fruer. Hver blomene som blommer her, minner noen av at det er ikke fordøming for det som Kristi Jesu er. Hver mennesken som vil leve sammen vi i frelseslandet, og minner noen av at vi er sett fri. At leve sammen vi lampen. At leve sammen vi levende. At leve sammen vi Kristus. Og jeg ber her om at du vil hjelpe oss å være en samkomma som legger stor dent av frelse og nøyene. Men ikke glemmer korsene hele leikan og tøtningene av at livet er rett og det går arbeid for å ekne liv. Hjelp oss om på at tøtningene av vel her som vi kommer. Og jeg ber det her om at vi vil være en samkomma som ikke ser det ljøs i under kjeppemalet, men tåre at lyse ut i okra samfunnet, tåre involvere oss noe ting som er avbjørende, og hver vi er fullkomlig avhengig av tøyner hjelp. Hjelp oss å være en samkomma som beveger seg her, hver vi er fullkomlig avhengig av hele andan. Fyre gjør oss at vi beveger oss ofte her, som vi ikke har bruk for det her, og bare klarer alt selv. Hjelp oss å tåre mer enn det. Og hjelp oss å trakke inn i støy hver okkara neste år og neste sti er fullkomlig avhengig av hver du leier oss. Og i Jesus navn. Amen. Amen. Galatiabrævið. Det er veldig en halde jeg kanskje for meg veldig spennende fer hver
man atter har mynter og tøtningen av at ikke gløyma lukta engane av frelseslandene. Vi er leit inn i et spildenytt land som engar av frelse, som engar av nøye, som vi kunne anda disse friske luftene av enga Kristusar inni okkur, djupt inni okkar lunker. Og anda nega utater som djever en enga med mennesker, som løyver rume, som løyver imeskleika, som løyver okkur at njóta løyve som Gud har skapt okkur til at være en pastor av. Jeg elsker jeg sitter sammen med bøtten og høyre teknefilmen og bøttenes høver og eventyr og ødels tingene her bænt. Det er noe som er damer øyelige vel. Jeg tykker at ødel er å kunne kjenne eventyr og heimen som heimskjente C.S. Lewis dotte så med det vel at lysa og som mesterlige malaie fire okkom. Narnia eventyrene kjenner vi vel. Narnia var landet her som veter. Veteren er vi av valter. Et land som bor etter jeg har sett i frelse. 4 søsken, Lucy, Edmund, Susan og Peter. Som i jøgnen et ganta klattnaskap trakka inn i en vær som de ungkante hadde drømt om vær til. Og inn i et land som er Narnia, underfullt land, og talande djåren, faunen, dvørgen, skovargoden, og mange spennende opplevelser i landen hver. De opplever noe som de unge har opplevet av oss. Men som de ferast inn i landen, så varnes de egentlig kjøtt. At her er ikke alt som de korsene eier er være. Og de finner kjøttet til av at de eneste som kunne bjerga Narnia er Leivan, Aslan. Og hans 4 unge bøttene som i sin samfunn ved Aslan kunne ha en veldig avvirskan av Narnia. En 11 år gammal dronker skriver en for til C.S. Lewis, og han er lise alle bøkene der, og han skriver til C.S. Lewis og forteller C.S. Lewis hans har hugsan om Narnia og om livet i Narnia. Og han en av sånne brevene så sier han så leis vi C.S. Lewis. Han sier, Lewis, jeg elsker Aslan mer enn Jesus. Jeg elsker Aslan mer enn Jesus. Lewis svarer dronjen natter vi står om visdomme og sier så leis, kære dronker, jeg halte at alt det som du elskar i Aslan er Jesus. Jeg halte at alt det som du elskar i Aslan, det er Jesus. Og så sier han, tog utan han vil han ikke frelse i Narnia. Ta jeg vidt trakke inn i okkara verlige Narnia land, så sier vi kjøtt. Ta vi tidsjer om okken at alt ikke er som det eier er vera. Okkara land, okkara heimur, er eisende filter vi allskins skjepelsen av ødlundsle. Men kjøtt varnas vid at alt er ikke som det eier er vera i hesten landen heldur. Og at disse skjepelsen som beveger seg og gjør, og mittelen tarra er og eisen mennesker som er vilst,
som vilst borster fra til endamålet som de i sin landet var skapt til at liva. Og tjena og træla under en grummen herra, som opprunaliga ikke eier ratten av vera herre. Og tog leivan, aslan, leivan, Jesus Kristus komen, jeg ser det hese vilste mennesker i frelse, og løysa deg fra øtlen tog som held dem først. Galatiabrævið ikke nekkar eventyr heimer som så, men i hesen brevnen halde jeg Paulus lyser så mestalige lukten av tog landene som vi kallar i at liva ui, det frelseslandet som Kristus hever frelst okkenen ui. Og til einans aslan, til einans leivan, til einans lampe, til einans Jesus Kristus, som mentor evige seda mennesker i frelse. Til ena han som kan gjeva tæsleie av nøye, som kan løysa mennesker ut i et landet, at liva vi fotlen frelse og eisen samtidig så liva vi fotler i avbyrd av sin liv. Det en scena i det første filmen, eller det første bókini av Aslan, eller av Narnia, hver ødler bliven til stein, og så kommer Aslan og blæser, som altså omedelig vøker mynd av at ta i Kristus kommer inn ved kraft hele andans og blæser sitt liv iver mennesker som på nekka måter og i liven styrnæge og vi standa fast løser okken opp og vi vil frelsatt. Bare han kan gjøre det. Og et av det som jeg brenner mest fyr i min liv nemlig at sånn mennesker ikke bare komme iver fra deg til liv, fra å være fortapt til at få et evigt liv som vi gode, men eisende tja time av mennesken som kommet inn i samfunnet ved Jesus Kristus, som har finnet hele andan i bostad av sin liv, som på en eller annen måte kommet her til at hvert her bliven til stein. Og særlig ta i videre bliven til stein grunnt og at her som ånder og i sånne fordommen og i sånne fordøming og i sånne meningen og i sånne lovlære og øtlesen her ledja iver mennesker som skapt til å leve frels. Og det som gjør meg mest sorg, det ta i oppdaget her, at vi først i evig til å gjøre til eisene. Og ta være mjuk nok til å si, selv om vi mennesker som leit og kallet til å se noen annen frelse, så det vi først tror i okra livet, ta vi sier ting, eller på forskjellige måter, som legger trælabånd i folk, og er mjuk nok til å vende vi fra tog. Og sier, det ikke til landet som Herren kallar meg liv, han kallar meg liv i som frelsesland. Og sånne mennesker vil ha sett fri fra åsunnen religiøsiteten, drepande lovlæren som kommer inn i okra samkommer, inn i okra familier, og inn i okra tilvære. Og folk får egen oppfyr at alt det her mennesker smøyer ikke det som Kristus representerer. Det fantastisk. Jeg synes ikke. Og det det som synes eisende nå i sånn sørste åren som Paulus legger dent av i Galatiabrævið. Det akkurat som at vi har vært i jøknens av feriene. Ferien har vært i Hendan av Paulus har haft en dubbelt bådskapen, for han har tått så utrolig hardt i måte timon som kommer inn, lovlæreren,
og han har ordentlig sett det på plass, og vi har brukt utrolig hørår, men så samtidig har han vendt seg til Galatiamen, og har brukt det i eimo årene, og så bleida hjärsta for dem, at omføvne deg, og liste deg opp, og vi har livet i sånne kontrasten nå i et helt år. Og nå er det akkurat som Paulus kommer til det sørste som han skal si. Og etter tøtninga mykje år, og vi vet at det sørste som en person sier, viktigt. Og da man skriver brev, det sørste som jeg vil si av han som jeg elsker så høyt, tøtninga mykje. Og så sier Paulus i vers 11, vi leser fra vers 11 til 18 i sørste kapitlet. Hitje vi hvordan storen støvun har skrivet til tikkere, vi må ekne hånd. Det er akkurat som Paulus har ofta folk skriva fyrir seg, så han tar seg og skriver fyrir han. Det er akkurat som fyrir meg at Paulus sier vi skribentene til oss her nå, hva skal jeg gå ikke mer lukka pennen i håndene? Så at jeg kan skriva det sørste, og så da man hikker av brevnen, så ser man knapplig at kanskje det blir en øyla vøker, flott håndskrift, og så knapplig så kommer det disse store bøkstavner. En annen håndskrift kommer inn, og Paulus sier, hatt det min håndskrift. Det som er skrivet nå til senest er så utrolig område. Paulus har nok en troblaga ved egen. Mulig å være han, jeg vet ikke hvor snakk prosent blinder, men rettelig blinder. Og han er jo sidig her, men han er rønt å skrive ved store bøkstavn. Og så skriver han dette som det siste årene. Så mennesker som vilja suttja vel ut i holden, teir til å tvinga tikkun, eller lade tikkun omskjera. Best fyrir ikkje er vera søkter et fyrir kross Kristus er. Så teir som omskorner er å halda ikkje lovene sjolver heldur, men teir vilja hava tikkun, eller lade tikkun omskjera, fyrir at teir kunne rosa seg av holde tikkara. Det er som Paulus sier, vet du, at det er min sørste avværing til tikkun. Vi vet ikke det er sånne her lovlæreren som kommer inn og letter sånne birer av tikkun og krevjer av tikkun for om tid skulle bli kristen så skulle gjøre noen ting. Og han sier at de letter birer i tikkun som de ikke engang klarer å bære sjølver. Men det legger det av deg bare for å kunne vise øren at vi har maktene i hesson folkene. Det er maktsjuka som Paulus tar seg til hesson menneskene som kommet inn her. Og tar vel å legge det under saldomsåk og nørsle og øtta og skam alt inn i livet til hesson folkene. Bare for at de kunne rosa seg av. Jeg kan vi har klare just. Og Paulus avværer deg, og han avværer deg, og han kveitjer ut av dette, at tåra er stande opp i måter religiøsiteten som kommet inn. Men så sier han, og nå vender han tonelei, men lengt være fra mer, at råsa mer, at nøkron utan hessen eina, og det krosset her okkara, Jesus Kristus. Vi kvar en heimerne krossfeste mer, og heimen. Tøy kvarskje til at være omskåren, eller til at være omskåren, neka. Det er ongan tøtning til alt kommer til alt. Ongan tøtning. Alt være å være nødger skapninger. Og så mange som har så regler fylkja i vidt heimen være frier, og meskun, og i vrusets gods. Heretter gjør jeg ikke mer ofri, så jeg ber mest Jesus her allika med munnen. Nei, jeg har akkurat Jesus Kristus, være vi antatikkere, brøver, sjåvante systrar, vi. Så gjør det munnen. Fokuset på lovlæreren og religiøsiteten er alltid altså sjølvan. Hva kan jeg yta for å få kontroll og makt i røren? Fokuset på Paulus er av krossen. Fokuset på Paulus er av Kristus.
Og han sier at det fokuset som vi eier hava, som livet og i som frelseslanden, å få enig og fire at krosseren det sentrala i ødlun. Han det som stender som middebelen i heimsøvene av ødlun. Og ta i alt kommer til alt som ut hitja at gode som sender sin son til gjerrar, og som let sin son krossfesta av Golgata, og høyre han sier hese årene, sonen min nok for meg. God nøkter vid det som Jesus gjørte av krossen, og to påst ikke eller ikke træt for å gjøre det som Jesus gjørte mer fullkomne. Ikke. God nøkter vid at Jesus breidde sånne armer ut av Golgata krosset og døye for hemsens synd herbeint. Og det ene som vi vil gjøre at jeg måter tog i trygg og takk henne for at han har gjort dette for meg. Og ta i gode nøkt til det som Jesus gjør det, burde vi ikke eisen være det. Og vi er være bjerga fra hesten at, jeg nå god nok, burde ikke kanskje gjort hittet til at, burde ikke givet pæt ved hinnen og øtlensen her, og det blir bare forringar til mennesken, og vi skapar forringar for mennesker å komme til krossen, som mennesker kommer her til via sida disse tingene. Gledebåskapen Kristus nok, og ikke annet skal til at se at for at du kan komme inn i et liv sammen ved honom. Det det som Paulus vil si. Og han sier at ørslidig av tog til at du sånn nødtjur skapninger. Til noe spilt og nytt som hent inn i livene tjatt her. Et goddomligt liv byrjan. Et liv som ikke øtte, som ikke skam, som ikke hendan tunga byran av noen træla kjenten, men så liv hver det grunda i karlaga, hver det grunda i hese gledena, at godtisen, og jeg finner gavene, jeg finner styrkene, jeg finner viljan, jeg tjena aslan, at fylgjast vi honom, at fylgjast vi Kristus i jøkken hendan heim. Og trældommer og nørsla og øtte kan fære av venom til at det som nødgeskapningen skapt inn i en dimensjon hver frælsi og arbeid og kærleik og glede og frier det som ræver i sin landen og det her vi skulle leva. Det en scena i en av bókene Lewis ta og syskjene kom atter. Og det er beina ved at her nekv hent i nærmere som vi var senast. Her nekv forfattle, her nekv krutsk vere, og det ser ekkelig volnest ut. Og det ringeste for Lucy var det at hun fann ikke Aslan. Hver var Aslan? Eina for ser hun han, men han vekkator, men hon så mykje djørv at hon fer korsene at leita etter Aslan og loksens. At han lenga fer, og at han negga vandar, finner hon Aslan. Hon renner til han, så hon lyper han, og borar høtt inn i pelsen av han. Og så hikker hon han i egene. Og Aslan, han akkurat som detter og lydsynder, vi vilja, så er det at Lucy kommer holditja og holdsita, medan Aslan så teker tungene til seg og nemer henne vid nøsene av Lucy, og andre drotteren fra Aslan bare akkurat som omfevner Lucy purast, sånn hiten kommer henne. Og Lucy hikker djupt inn i anledet av Aslan, og viser til glede og til tryggleikan som hun føler sammen ved honom. Og Aslan sier vi henne, velkommen, paten. Og Aslan sier Lucy, du har svårt en større. Det er du har svårt en eldre, løtla min, sverre Aslan. Ikke det du herst, sier Lucy. Nei, det er ikke. Men for hvert år som du blir eldre, først du å søtja med større
og større. Det er fantastisk. Aslan, du er større. Er ikke du er eldre? Nei, jeg er ikke eldre. Du blir eldre. Men for hvert år som du blir eldre, først du er så med større og større. Jeg har hatt en underfull mynd av akkurat samfunnet ved Jesus. Han er mynden av at som Lucy er kunne rulla seg inn i hans her pels, inn i hans her faunar, kjenne seg fullkomlig tryggan, kjenne seg fullkomlig elskajan, og oppleve etter at han nemer sine tungo vi akkurat nøs, og leder sin anda omfevne okkon, så er vi føler okkon fullkomlig trygg. Og dess eldre vid vera, dess større for Jesus er bliva. Dess visare vid vera, dess underfotlare for Jesus er vera. Og dess nærre vi kommer himmelen, dess større for løtene er vera, da vi til suttje han enn det er leia. Jeg husker om 60 år Jesus er av krossen, eller nøkker at han 60 årene som han sier av krossen. En av de setningene var i det skal du være med mer i paradis. Hette sier han vi en mann som ongan møvelega hei at imponera Jesus ved sinne gjerun, ved sinne åren, ved at halda lovene, og ved at gjøre alle disse tingene som vi ofte forvante at folk skulle gjøre for å komme til Jesus. Han hei ønske at vise. Han hekk her som en rånsmauer, som var tidsen og var dømter, og han hekk her spillnætjen fullkomlig til skam for alt som gikk fram vi, og det eneste han sier, Jesus, ved det, da du kommer hjem, vil du eisne minnes til munn. Og på en eller annen måte fikk han egen i oppfyrre at hesten her som han går syner av mer er min frelser. Og det som han gjør bare nå er godt nok for meg eisne. Ange lovarversk, ange velpolera i år, ange store avrik av visa. Og Herren spyr ikke etter tog i tøyne liv og i min liv. Han spyr heller er så imponeret av tøy som min sånne har gjørst. Det er stor versk og kvil og i tøy. Når man at han når få måneder åren C.S. Lewis døye, C.S. Lewis døye 1933. Da skriver en ung jenta et brev til C.S. Lewis. Og hun ville gjerne få vite om flere Narnia-bøker for å komme ut. Hun er lyst i atler, kommer mer. Og det var ikke å si at brevet som C.S. Lewis skriver til seg jentene var eisen en øyelig velhøskende farvel til alle sine halka og lesere. Han skriver såleis, gå Ruth, tusen takk for brevet som du skriver til min. Jeg er så glad for at du har skrivet, og jeg er så glad for at jeg damer mine bøker. For jeg har kjent ut henne aldri du omedelig vel at skrive. Jeg er ikke feil å si at her at om du helder av at elska Jesus, så får ikke nekva genga galt i henne livet, og jeg vågner at du alltid først at elska ham. Jeg er eisen så omedelig glad for at du har skilt landa båskapen i nærne eventyren. Det er løye. Fleste bøten skiljer alltid landa båskapen. Men det er voksne, nesten omkant. Så sier han, jeg vant det at nærne eventyren nå er kommet av enda. Og jeg kjetter jeg å si at det er at du skal ikke råkne vi at flere bøker for å komme ut. God sikne til halsen, C.S. Lewis. Men vi vet selv om flere Narnia-bøker ikke kommer ut, så enda er ferien ikke her. Og jeg regner å være å begynne i ferien her. De bøkene er enda av.
tog jeg det beste var etter, nemlig himmelen. Og vi enda av nærne eventyren sier C.S. Lewis såleis. Men det som begynner at hente etter dette, var så underfullt og så vekkert. Ja, det kan ikke lyse det her i åren. De levde vel og langt her etter, sier eventyrene. Men for okken dette bare spyrjanen til verlige søvende. Liv herre i hese ver, og alt opplevelse herre i Narnia, var det bare perman og iveskriften til bókina. Nå, loksens, byrja i første kapittel, og i evige søvende, som ungen av hjørne enn hever lyse. Og her hver kapittel gjørs bedre og bedre enn han som vær fremanundan. Galatiabrævið hefur givet okna smakk av hesen, av til frælse, som Jesus hefur lagt okna i, som tryggva han. Og hver år kunne enda bedre et brev enn hesen som Paulus sier, «Nøye Herre okkar Jesus Krist, være vi anda tikkara». Men vet du hva? Enda søvan her? Nei, faktisk, og rundt og vøre, byrjar søvan her. Tog det beste etter himmelen. Stegi her frelsar i okkara og i atler efer. Og det som byrjar at henda etter dette så underfullt og vekkust. Ja, det kan ikke lysa til her i år. Amen. Så be jeg sammen. Takk Herre Jesus for det. Jeg kan lade bra i tidsjokken og jokkens affærene. Kan vi da finne jeg smakka engan av frelseslandene som ultimativt skal leie oss inn i landet som Hendan verleikan. Her hver kapittel for å være bedre og bedre enn han som var skrivet fra undan til at du er her. Og vi skulle fylses vidt her. Jeg ber Herre om at du hjelper oss. Jeg begynner å gjøre en engan av to landen her som vi er nå. I måten vi oppfører oss på. I måten vi er på i midten folk. At mennesker skulle få egen og fyre av kristendommer og Kristus ikke det samme. Løs oss fra at han trælbonden som kristendommer, som det kan ha til vi lagt av oss, jeg kommer atter til Kristus, jeg kommer atter til tøyen, Herre Jesus. Så vi kunne bære engane av tøyne vekerleika, tøyne nøye, tøyne frelse, tøyne miskunn, tøyne karleika. Prys og ære over tøyt navn, og i Jesus navn. Amen. Takk for. Tonlager, sanger, kjørs vel.